President, det er gledelig at Arbeiderpartiet nå legger frem en politikk på innvandrings- og integreringsfeltet som er såpass nær regjeringens politikk at det kan skape et flertall bak den innvandringspolitikken som regjeringen fører på vegne av dette huset. Men president, mitt spørsmål til representanten Gharahkhani har sin bakgrunn i en bekymring for den politikken som man finner hos en del av de andre partiene på venstresiden, særlig Rødt, MDG og SV. Kan representanten Gharahkhani garantere at Arbeiderpartiets nåværende linje vil ligge fast også i et eventuelt samarbeid med de andre partiene på venstrefløyen som har en langt mer liberal innvandringspolitikk? Gharahkhani. President, historisk sett så er det slik at når Arbeiderpartiet har styrt landet, så er det Arbeiderpartiets innvandringspolitikk som har vært gjennomført. Og vi har gått grundig gjennom og lagt frem en helhetlig ny politikk som sørger for forutsigbarhet, rettferdighet, at vi kan få til skikkelig integrering fra dag 1. Men det som bekymrer meg, president, det er jo at dagens regjering, så er det jo fullstendig kaos om hva slags innvandringspolitikk vi får. Etter at Arbeiderpartiet la frem vår politikk, så sa først FRP at dette var dagens politikk. Så sa Venstre at dette var for strengt, det kunne de ikke støtte. Høyre mente at dette kunne vedtas på Høyres landsmøte. Og nå skal også KrF inn i varmen, så det blir jo interessant å se for de partiene som ikke kan bli enige om to flasker vin på hvordan de skal klare å styre landet på en innvandringspolitikk som er forutsigbar, rettferdig og langsiktig.